Oh,
Vi ska testa en ny låt. Fast vi låter den vara instrumental så länge. Thank you.
Thank you.
Satinko! Porque? Vill du till en gång till dig? Kära ord, om jag Hey! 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 H
Dette arrangementet hadde ikke vært mulig hvis det ikke hadde vært for to stykker, og det de som har spilt musikk utenom livebanda fra barn, og det Rune og Kasper. Vi også gir en liten applaus til Luka, som ved å holde hus ved dette arrangementet har tatt en viss standpunkt mot en viss religion. Og da er det bare å kjøpe mer øl og høre på mer musikk, for det er ikke ferdig enda. Ekstra nummer!